Lyden av sirener fulgte angrepet på tvillingtårnene den 11. september 2001. Sorg ble snart til et krav om krig mot terrornettverket Al-Qaeda. Sammen med gravemaskinene i tvillingtårnenes ruiner, The World Trade Center, begynte journalister å lete etter årsaken til denne historiske hendelsen. To av journalistene John Berger og Mirsad Fazlic, også kalt Fazla. I visited World Trade Center just 6 months before attack. Was on the roof of one of the towers. There were, sidewalk for people who want to, have a seaside of the city. It's incredible. Yeah. And then it's just disappeared. I slept through the first plane hitting, and I woke up, my cell phone had been switched off, I turned it on, and I had like 6 messages, and they were all the same message, turn on the TV, and it's a lot to take in. It's just great loss, I think. Fazla krigsveteran. Han har sett ruiner før. Hans eget land ble herjet og ødelagt i den bosniske borgerkrigen, den blodigste europeiske krig siden den andre verdenskrigen. Nå vil han og John undersøke sammenhengen mellom Al-Qaedas krig mot Vesten og den bosniske borgerkrigen. En historie om Al-Qaedas skjulte forsøk på å gjøre Bosnia til en base for sin globale krigføring. Og hvordan USAs støtte til Bosnia slo tilbake på dem selv. We were on 55, and there was like an explosion. You could see the lights flicker, and we didn't think much of it. And then the smoke started to come in, and they told us we had to walk down. Disse forferdede ansiktene har en slående likhet med ansiktene etter 11. september. Men dette angrepet på World Trade Center skjedde 8 år tidligere, i 1993, og regnes som det første Al-Qaeda-angrepet på amerikansk jord. Basically, if you look back in hindsight, that was the first physical step of jihad in this country. So there was a lot of interest from our group to find out what these people were about. It is absolutely essential that we discover the person that did it, or persons, and that they be punished. En bilbombe på 544 kilo eksploderte i Nordre Tårns garasjeanlegg. Hensikten var at det skulle kollapse inn i Søndre Tårn, og dermed velte begge tvillingtårnene. Den kraftige eksplosjonen laget et 6-etasjes krater. 6 personer døde, og over 1000 ble skadet. Det føderale politiet FBI og New York-politiet innledet en intens jakt på gjerningsmennene. A lot of that stuff was terrorism and had to do with, Muslims or Arabs. It was overseas. It was, in places like Jordan or wherever it might be, or Hezbollah or in Lebanon. It didn't, reach the shores of New York. John Berger en spesialist på Al-Qaeda og andre militante islamistiske grupper. Sammen med Fazla finner han en tidligere etterforsker som har etterforsket Al-Qaeda sammen med FBI. Hi. Good to meet you. Sorry we're so late. No, don't worry about it. Tom Corrigan har fortsatt mye overvåkingsmateriale fra den omfattende etterforskningen som fulgte 1993-angrepet.
Etterforskergruppen klarte å infiltrere en gruppe med radikale muslimer. FBI filmet dem mens de laget en bombe på et av sine skjulesteder i New York. Etterforskerne mistenkte at World Trade Center-bomben var plantet av tilhengerne av den radikale imamen Omar Abdelrahman, også kjent som den blinde sjeiken. Disse ble også mistenkt for å stå bak en ny terrorplan. Where it really blew up is when the Sheikh came in May of '90. He was like a major league ball player that wound up playing in a minor league stadium. Everybody else, he made everybody else around him better. To this day, I don't know how he got into this country, but he did. But again, a lot of these tapes you'll be able to, take a look at. No problem. Really I mean, and I get some other pictures as well. Etterforskningen avslørte at den blinde sjeiken og hans tilhengere planla en serie angrep, senere kjent som The Landmark Bomb Plot. Kraftige bomber skulle eksplodere på sentrale steder i New York og drepe tusener. En av terrorgruppas medlemmer, Siddiq Ali, var operasjonsansvarlig. Siddiq was like a one-man, jihad machine. He'd be driving a taxi cab and he would think about, here's an airport. If a plane came in here, he'd be able to shoot it. This is a building that has an open front. They were just, it's like how you think about how to become a better shortstop. They were thinking about ways to blow things up because that's what they thought about. I denne unike overvåkningsvideoen undersøker Siddiq Ali hvor lang tid det tar å kjøre gjennom en av New Yorks tunneler for å tidsbestemme bombeeksplosjonen. إنما لو إحنا شايلين سلاح مش مهم. لا صحيح. مش مهم ها؟ إيه السلاح دي؟ اسمها لعبة أطفال يا رجل. أي والله لعبة أطفال. تويز أهو إحنا على اليمين اللينا اللي على اليمين. أي. بسم الله الرحمن. داخلين على الإيه على هالاند تانل. إحنا جايين من نيوجيرسي ماشيين على نيويورك. أيوة. متجهين إيست من جيرسي لنيويورك على اللين اليمين. Tidligere spesialagent i FBI, Chris Voss, tok også del i overvåkningen av Siddiq Ali og terrorgruppen. There were at least two different cells, and they knew each other, and they were supportive of one another. And we had very strong indications that the guys from Brooklyn used the guys from New Jersey unwittingly to set up the World Trade Center bombing. So Siddiq Ali then was buoyed by the fact that a successful plot had taken place, but the competitive aspect of his nature, he wanted to outdo the other guys. لا ما افتكر هي حتياس انا هشوف لك اهي صورها عندك اليمين والشمال اهي دي عارف اليمين اليمين وعلى الشمال هم الاثنين بالنص ده محل الحدود. And I don't know exactly how the tunnels caught his eye, but the Holland and Lincoln Tunnel definitely caused his eye, and the thought of the tunnels exploding and water rushing in and drowning thousands and thousands of people appealed to him, and subsequently it appealed to his crew. So they launched into a plot to try to do 4 bombings simultaneously to both strike a blow for their cause, commit mass murder, and at the same time, of course, spectacularly outdo the other guys. Men hvor kom alle pengene som ble brukt til å planlegge og gjennomføre slike omfattende terroraksjoner fra? En av de involverte, Clement Hampton L., var veteran fra kampene mot Sovjetunionen i Afghanistan. Han fikk 35 år i fengsel for sin rolle i terrorplanen. You take the train? No, we took a cab, Oh, which was okay. a bad idea, I think. John Berger besøker hans kone i Brooklyn. How recent is this?